Hallo! En de kostalie op, om min om, at det 12 tot 13 juni, er det snubbelflysang på, ja, det blir artig. Og så, sett torsken, den stor og fin og norske. Norsk torsk har vi ikke i folda, men vi har massevis av laks. Kom og besøk Salmar, bli med! Ja, hei, velkommen hit. Nå vi kommet til Salmar Settefisk i Follafoss. Og vet du hva de gjør her? Nå det lager de laks. Og de lager, det 13 millioner laks. Og så leveres den ut for å bli stor og fin fisk. Og nå holder de på å levere fisk ut ifra det bygninga der. Og så går laksen gjennom noen slanger og rør, og så bortover hele veien, det her røret her, og så bortover, og så litt sveng, og så inn der, og så ombord i båten. Skal det her ned, og skal leveres nå ut i havet og bli stor og feit og fin, og så kommer vi tilbake den 12. og 13. juni, og da skal vi spise den! Kom på styr på flisene den 12. og 13. juni!